Plass, og det veldig tett der. Vi har alle fem biler rundt første sving. Sæbø stikker av gårde litt ned, men jeg synes han prøver å skape en luke, men Berg Gaute Østbø henger på. Ja, her så er det alternativ spor, og inn der går han Bjørn Tore Teigland og Rune Vaksjold. Han har hatt feilmanøver som har gjort at han har sklidt ut og mistet plasseringer. Det går bra, men det er fremdeles tett etter de har kjørt halvandre runde her inne, så henger fremdeles Per Gaute Østbø på som en klegg og langt opp på to hjulet for Sæbø. Ja, potensiell taking inn på alternativsporet nå med Østbø. Kommer nok til å miste en plassering på det, og så kan vi få Halvard Sandtov opp på en andre plass. Sæbø har på å følge med i speilet hele tiden her, og han har hatt en bil opp i rumpen hele veien rundt her, disse rundene. Veldig tett dette hitet her, og forbi kjører kanskje, oi, Vaksjold langt opp og ut og frem og tilbake, og Sæbø går nå på alternativ sporet. Slapper forbi Halvard Sandtov, og må legge seg inn på en tredje plass. Plasseringer på det Petter Sæbø, det var vel ikke helt i beregningen. Litt mer luker mellom bilene her nå, men det som kan avgjøre alt er at Halvard Sandtov må innom alternativsporet. Og bak der kommer Per Gaute Østbø. Sæbø snurrer ut, og det samme gjør det for andre biler, 3, 4 og 5. Og vi skal ned og følge med på alternativsporet, for vi har en ny leder i dag dit, og det er Per Gaute Østbø. Så vi smakker vi. Litt klinsj bak Bjørn Tore Teigland også. Men se hvor tett det er her oppe. Vi har en gulflaggsone her nå, og det er helt tett på førsteplassen. Per Gaute Østbø leder dette hitet, og hva skjer nå? Sandtov ligger helt opp i rygg. Sandtov ligger seg litt lenger ut for å få drive på bilen, og helt opp i rygg. Det ser ikke ut til å gå det. Nei, det går ikke. Målflagget er ute, og vi kan gratulere Per Gaute Østbø som vinner av B-finalen. Andreplassen her gikk til Halvard Sandtov, tredjeplass til Rune Vaksjold. Og der får vi også med Bjørn Tore Teigland og Petter Sæbø.